Hei alle sammen. Hevn løser ingenting. Hvis noen hadde gjort noe mot noen i min familie, så hadde jeg jo selvfølgelig reagert med sorg og sinne. Men hvis jeg da skulle hevne det, så hadde situasjonen blitt mye verre. For da blir det enda mer utad igjen. Men det er ikke det at jeg sier at de som da har gjort noe mot noen i min familie, at de skal slippe unna med det. Men det er det at hevn, det løser ingenting. Hevn løser ingenting, fordi at det blir bare mer ut av det. Altså, ikke sant? For da, hvis jeg eller hvem som helst da, ikke sant, har opplevd at noen har gjort noe mot noen i familien, ikke sant, og så skal man da hevne det, ikke sant, at man, ikke sant, sitter der og, jeg skal ta den personen, ikke sant. Så blir ting mye verre hvis man da gjør det. Altså, jeg tenker at, altså, en ting er at man tenker, ikke sant, at du sitter med sinne, ikke sant, og du sitter med sorg og liksom tenker at, jeg skal ta den personen. Men at jeg tenker at det er en veldig stor forskjell fra å tenke det til å faktisk gjøre det, til, altså, det er en forskjell fra tankegang til handling. Og det er jo det at når jeg sier hevn, ikke sant? Når man hevner, ikke sant, så gjør man jo, ikke sant? Så det er veldig forskjell på det å tenke det, enn å gjøre det. Hevn løser ingenting. Hevn løser ingenting. Det gjør virkelig ikke det, altså. Det gjelder å tenke at man kan løse det på en fredfull måte, for jeg er veldig for det, altså. At man da skal løse ting på en fredfull måte. Jeg liker ikke når ting blir løst via vold, fordi at det går innenfor for hevn, da. Jeg liker ikke når noen bruker vold, fordi de da skal, på en måte, det er deres måte å si at du kødder ikke med noen i min familie. Eller du gjør ikke noe vondt mot noen i min familie. Og det har du gjort, og dette er konsekvensene. Konsekvensene, det bør heller være at man da ordner på en slik måte at de slipper ikke unna ved det. Men at de, ikke sant, at du ikke bruker vold, men at du da sørger for at de ikke slipper unna med det. Og at de allikevel får merke det, men at de da, at det ikke skjer via vold, da. At det skjer innenfor loven, da. Og jeg vet ikke om dere er enige med meg, men det får jo være det sagt, da, det som ser denne videoen, men jeg da, mener i alle fall at man må løse det på en fredfull måte. Man må løse det på en sånn måte at det ikke blir enda verre, på en måte. Og hvis man da går til politiet, så er det ikke dermed sagt at det er den personen som har gjort noe vondt mot min eller din familie, at den personen kommer til å innrømme det, ikke sant,
og den den personen da kommer til å kommer til å så overgive seg da og liksom ja jeg har gjort det og jeg innrømmer det og sånn. Det jo ikke sikkert da, men det eneste man kan gjøre selv da, det også at man fra sin side løser det på en fredfull måte. I hvert fall en så fredfull måte som mulig da. For det ikke noe garanti at det blir akkurat en helt fredfull måte. Du, altså, fra din side så kan det bli det. Men om vedkommende vil løse det på en fredfull måte, det jo ikke sikkert da. Men at du selv i hvert fall kan løse det på en fredfull måte, det kan du virkelig altså. Hevn løser ingenting. Hevn løser ingenting. Takk til dere som ser denne videoen, også for det har en fin dag videre, og så snakkes vi. Ha det!